I dag så skal vi rett og slett improvisere fram fem forskjellige scener. Som dere ikke vet om nå, men som dere får vite en etter en. Dere får en sjanse, en tagning hver, på hver scene. Så kommer jeg til å følge med på monitor, kommentere litt, så går man en etter en. Alle bytter på hver først. Ok? Yes. Yes. Klar for første oppgave? Mm. Kjæresten din, som du har vært sammen i 4 år, har bedt deg om å møtes her oppe. Hun gjør det slutt. Du fortsatt forelsket. Lars, du først. Lykke til, da. Lykke til. Brekk et bein. Jeg møtte meg på Økernsenteret. Ok, nå vi i gang. Jobber du å slite? Ja. Ja. Har skjedd noe? Går det bra? Hva det som har skjedd? Jeg har tenkt en stund på det her, og jeg skjønner at det her... Det går ikke for meg lenger. Hva mener du? Oss. Det går ikke. Jeg gjør det slutt. Er det ikke noe du kan gjøre, liksom? Nei, jeg tror ikke det. Nei, jeg skjønner. Jeg bare får litt... Jeg får litt klaus av det her, og... Det er litt dårlig å bare gi det opp, sånn... Sånn, lippeslekking. Lipp... Han gjorde det. Ja. Vi skal klaus øyet, sleik oss på leppa. Ja, og sånn her. Ja, å herregud. Det ganske lenge siden jeg har hatt det bra. Med deg, da. Mm. Det føler jeg ikke at du har sett. Nei. Ok. Jeg har jo skjønt at kanskje at det er noe... At det ikke har vært dritbra, liksom. Men... Jeg har ikke prøvd å fikse det. Nei, eller... Jo, jeg vet ikke. Det har vært vanskelig å... Sette ord. Poenget er at jeg følte jeg måtte spille, da. Yeah. Ikke at jeg bare kunne være meg selv og tenke på når jeg ble dumpet, for jeg har ikke blitt det. Nei. Nei, du hadde ikke noe å gå til. Nei. Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke ble lei meg, men mer... Det er kanskje fordi det er helt rett, da. Eller? Det er ikke at jeg ikke ble lei meg, men mer oppgitt over at jeg kanskje har gått rundt og... sett og ikke gjort noe med det. Mm. Det føles ut som du slappet meg litt i trynet med det, men at jeg trengte å våkne litt. Mm. Men litt lei meg også nå som jeg tar det inn. For at jeg har vært sånn mot deg, holdt jeg på å si. Den var fin. Den følte jeg. Det er bare 4 år, liksom. Det er liksom... Det er ikke 4 måneder, liksom. Jeg må gå. Jeg bare stekte. Kan jeg få en klem før du går? Ikke gå. Jeg må gå. Ikke gå. Ikke gå. Jeg vet ikke om jeg kommer tilbake. Jeg vet ikke når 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 jeg kommer tilbake.
ikke når jeg kommer tilbake. Jeg vet ikke når jeg kommer tilbake. Jeg vet ikke når jeg kommer tilbake. Snäcka oss på läppa. Kämpebra. Det var jävla gult. Jag måste ha en fukttablett. Jag är så törr i munnen. Har du fukttablett? Fukttablett? Ja. Nej, det finns inte. Nej, du var det var Oda. Var så gal. Var det? Är du gal? Ja, du ska. Nej, men du är modig. Och såna. Du törr att stå i det. Ja, det passar att vara sån kall och nervös. Ja. Ja, det var sjukt väldigt imponerande. Det som är vanskeligt som skulle spela är att la kameran få se oss nu har det. Så du känner kameran komma upp så stå i det, del det med kameran är liksom är en varm god vän. Amanda, det var väldigt kul att du gick in och startade en och ändå upp en annan. Men du måste törra att kameran ser dig. Ja, jag märker det själv. Sant? För att när du känner på en känsla kommer så snur du dig veck. Ja. Det är väldigt mänskligt för det är det vi driver med. Mm. Jag smörker, jag snurrar åt vindu, jag bara inte för lätt mig. Ja. Ja. Men du var också den som turte att smälla den i backen. Ja. Och det är dritfint. För det? Det är riktigt fint. Hör mig nu. Fort den där. Vad var namnet? Amanda.